fotball. Nå skal vi til Jevnaker, der vi har en helt spesiell reportasje. Jeg tror ikke jeg skal si mer forløpig annet enn at på Jevnaker har det for det meste vært snakket køpp etter bomber mot Lyn i første runde. For en av spillerne på Jevnaker ble dette en køppdag på godt og vondt, mest vondt. Klokken er nesten ett i formiddag. Men for Jevnakers lagkaptein, jernbinder Jørn Gruer, har arbeidsdagen allerede vart i 8 timer. Hjemme er pappa Vidar Gruer klar med middagsmaten. Selvfølgelig så prates det fotball over maten som vanlig. Også pappa er nemlig vant med god gammel cupsus på Jevnaker. Det var jo sommeren 74 da, som vi slo først Strømsgodset i første runde på Marienlyst. Så slo vi Lyn her oppe på Jevnaker med 2-0, og så fikk vi HamKam på Briskeby i 3. runde og spilte 0-0. Men vi tapte omkampen her på Jevnaker med 4-0. Koker det like mye her i dag som det gjorde for 19 år siden? Det virker sånn. Du kan nesten ikke gå ned på sentrum her, for det prates fotball alle steder. Jeg legger meg stort av sin tid. Gider du vekk meg? Gider du? Ja, er du nervøs nå? Nei, jeg er ikke nervøs. Hvorfor ikke? Nei, jeg har spilt semifinalen med Mjøndalen og 3-4 kvartfinalen med Mjøndalen og Europacup-kamp med Mjøndalen, så jeg er ikke nervøs for denne 3-rundekamp-oppfyllingen. Du har vært med og slått Werder Bremen i Europacupen. Hvordan er det da å spille cup for Jevnaker i sammenligning? Det var jo noe helt noe stort med det, å slå Werder Bremen på Weser stadion i Tyskland. Men allikevel så gleder jeg meg enormt til å spille for Jevnaker i dag. Jeg har spilt første runde for Jevnaker en gang før, og har tapt 4-0 for Lillestrøm. Så det skal bli moro. Over 2000 mennesker møter Jørn og lagkammeratene på Jevnaker stadion. Forventningspresset er enormt, og mange aner vel kanskje konturen av en ny cupbombe fra dette laget fra Oppland. Kampen er ikke mer enn 2 minutter gammel, så smeller den første bomben på Jevnaker stadion. En stygg miss i fyllingens forsvar, og Frode Vesthagen lager 1-0 til Jevnaker. Og dette var dagen da Inge Ludvigsen og hans muskelmenn i fyllingens forsvar får strykkarakter og husarrest. Bare se her. Men dette er i alle fall et fyllingentrekk som varmer et fotballhjerte. Kjetil Elvenes finner Per Ove Ludvigsen, og det er jo ikke noen vits i å gjøre det vanskeligere det. Jevnaker vant mange nye fotballhjerter i dag og var totalt respektløse. Bare se her. Men uten Kjetil Elvenes i mål, så måtte nok fyllingen ha gått hjem til Bergen i natt. Se for eksempel på denne stygge forsvarsmissen. Og Arne Ivar Olerud lager 2-1 til Jevnaker. Men så kommer en ny maktdemonstrasjon fra Per Ove Ludvigsen. Bare hold dere fast. 2-2 etter 30 minutter. Men i andre omgang så havnet det mer og mer om fyllingen. Dette innkastet havner hos Frode Hellesø, og endelig er fyllingen på vei mot 4. runde.
Dødballsituasjoner er som kjent fyllingens farligste våpen, og når Per Ove Ludvigsen får slik ammunisjon, ja da er det bare å lade godfoten. 4-2, og slik ender oppgjøret. Men for vår mann Jørn Gruer var ikke tragedien fullendt før dette skjer, 2 minutter før slutt. Og dermed bærer det til sykehus med tap og ett leddbånd mindre. Per Ove, du trengte så godt du kunne. Jevnaker stadion, en fotballspiller som er skadet på der. Er du veldig skuffet? Kan du gi den beskjed? Ja, den er 4-3, dessverre, til fyllingen. Bare beklager, sånn er det. Til moden. Ja, ring og si at det kommer hjelpepause. Kommer med en mann nå. Så vanlig å lage en liten reportasje om dem. Går det bra, er de bygdas store helter. Går det dårlig, ler bygdefolket og rister på hodet. Det kan være en sti tørn å være fotballspiller i Jevnaker IF, som 1. mai debuterer i 1. divisjon mot Fyllingen. Det blir nok ikke noe særlig høyere enn midten av tabellen for venstre. Foreløpig ser ikke så svært bra ut, men det kan jo rette seg. Det er jo flere av spillene som er ute av form. Skaltet.